Kjære alle sammen. Dessverre så måtte vi stenge ned igjen. Disse mutantvirusene de har satt nok en stopper for at vi kan være sammen i fellesskap. Og jeg er lei meg for at ikke vi kunne møtes til åpning av Bergen Litteraturfestival, Internasjonale Litteraturfestival i dag. Men jeg er grådig stolt over at dere har klart å snu dere rundt og lager en heldigital festival. Og jeg er veldig glad for det fokuset Bergen Internasjonale Litteraturfestival i år skal ha barn og unges litteratur. For egen del så har litteraturen åpnet så mange dører. Det har vært med å forme meg som menneske. Det har vært med å gi meg både empati, muligheter til å sette meg inn i andres liv, både i historien, i fremtiden og ikke minst i andre land. Det har gitt meg muligheten til å få opplevelser som jeg selv i mitt eget liv ikke ville fått. Når jeg var barn, så husker jeg blant annet at jeg leste boken «Det kom et skip til Bjørgvin» i 1349. Et for så vidt litt aktuelt tema, det handlet om pandemi, men også ga et innblikk i historien og vært med på å forme meg til å bli interessert i både hvordan mennesker levde før, nå og kanskje også i fremtiden. Også sakprosa kan være med å forandre oss som mennesker. Og for meg så har en lesning gjennom mange år, første gangen når jeg var 14 år, og siden jeg studerte og igjen som voksen kvinne, så har det å lese Simone de Beauvoir, Det annet kjønn, vært ganske frigjørende for meg selv. Og jeg håper at litteraturen kan være med å gi opplevelser til barn og unge. Og jeg håper at gjennom festivalen, med møter med forfattere, opplesninger, samtaler, diskusjoner om litteratur og litteraturens plass i samfunnet, så kan flere oppdage litteraturen. Og når vi nå er i en pandemi, der mye av samfunnet er stengt ned, der vi må være hjemme, der vi må være for oss selv, så håper jeg også at litteraturen kan åpne noen nye dører. At flere barn og unge kan få leselyst, og sånn sett oppleve ting de ellers aldri ville fått opplevd. Så med det så ønsker jeg dere lykke til med festival. Stolt av at dere klarer å lage en digital festival. Ønsker dere lykke til, og håper at dere skaper mange gode opplevelser for alle som følger festivalen i de dagene den varer.